Ja. Jeg føler press i andan hon. Herre vil ha meg å tåsa, og så det til at jeg vet ikke alltid hva jeg skal sige. Men man hikker etter støven i landet, og man hører hvordan det til dømes i folkekirkene. Nå hører jeg hva bisper har sagt, og han tar som å brøyta vuxleritualet. Og tar arbeid på ta samkynta åpenbart vuxleritualet. Ikke det at nekkar samkynter. De halda seg vera til. De vilja liva saman av saman kynne, men de ikke samkynt. Hva det de? Perverstar. Og det vil omgående nekka annan til. Og bispor, han sånn løntur av staten. Han en embetesmævor, til prestene atler. Og tar, altså, nå nytt landstyre og sittande stjøtten setter seg beina av nyer og skriver et brev til bisp. Han får bo om hva han skal gjøre. Her sørst du. Han under en høytnån landstyre. Bispor. Høyt i kyrkene. Eller hakst med over i kyrkene. Hatt anstikkelig til dette, bispor. Sammøver og tver lepper som bygger sammen. Ja, man kallar det lepper. Hva det for noe? Det tver forvirra konefolk. Som ikke født så. Nei, det var givet seg ut i kjensko. Og hatt det øyer ånga sanksjon i Guds ord, først i gamle eller Nye testamentet. Alt døyles ikke Guds ord fordømer at det på det aller kraftigaste. Og hva annet tås av bisperne om? Nei, at det skal ikke standa til at konan skal være, at han gav mannen en hjelp, men at han gav dem hvert annet som hjelp. At han skulle være hver en øren en hjelp. Det ikke det som Guds ord sier. Guds ord sier til han, at Gud skapte Adam til sin kjøls. Og så sa han til at det ikke godt at mæren ensamadler. Jeg vil gjøre hånden en hjelp, som hørselig til lansere. Ikke en medhjelp en gang. Det det som Dahl skriver, at jeg vil gjøre en medhjelp. Hvis det med, så det så og så lukket som ta via jamt og sånn her. Nei, Gud skapte en mann. Og i søgne mynd, hvordan ser Gud ut? Han ser ut som kallmæver. Og så sa han til det ikke godt at det som er under ensamadler. Jeg vil gjøre henne en hjelp. Og så leier han å sove og tog at han ser rivjabøynen og gjør det hånden av en kvennmann til hansere. Gud skapte mannen til sin kjøls og kvennmannen til kallmannen. Det helt grønt. Og han skapte kallmannen først, tøynast kvennmannen, sier Paulus til, og 4 Timotheus 2, at han løyver ikke kvinno at læra i mannhøydene. Tøy at hon var ikke skapt først. Tøy at Fyrre Timotheus 2, fra 11. Lat kvinnorna læra og kvirre vi allar i undergivne. Men jeg løyv ikke kvinno at fralæra, eller at tilrena mynduløyga iver mannen. Tilrena mynduløyga iver mannen, ronga mynduløyga iver mannen. Mævren hever mynduløyga iver kvinnene. Og det som bisper ikke tåler, han røyer av tøyar aldune, røyer han av, og vil behea falskjennom. Tjena falskjennom i Guds navn, i stedet for tjena gode vegna falskje. Det det som Guds tjener øya gjerra. Tjena gode.
men vi vujjan i for falskens vekna. Det vil si bera falskens bo fra gode. Og her det Guds ord du skal tava, og bera og tala. Jeg lov ikke kvinner av forallære, sier Paulus, apostel Jesu Krist, skriver han her i Nye Testamentet i Guds året, eller tilrana myndeløyge med mannen, men jeg vil kvirre. Tog at Adam var først myndavur, søyan Eva. Til første grunden han gjør, for at han ikke lov kvinner av forallære. Adam var først myndavur, søyan Eva, og Adam var ikke tøypavur. Kan man ikke tøypavur? Næsadrien, snuttur, lokkavur, bedrien. Men kvinnan virande tøypa var i misgjerne. Hon var tøypa, ormen tøypa i henne, og av til at Adam lurste mer etter henne enn etter gode, tøy fett han. Han gjør det som hon sier. Han åtte at akta god, det er ikke bispor ikke. Bispor aktar staten og ikke god. Tøy bispor en hårda. Jegvan Frøyresson en hårda. Herren kallar meg nu i fyrra dagen til å tala, og jeg lykkes som stå i møte, men så tok jeg et mannakott, og til fyllt meg, ta pøyne meg. Til Herren sier således her, vimme, og i mannakotten som fikk, Johannes 20, fra 11. Jeg hin gau hyren djevur sitt loiv fyrir seinar, men han som en løyesvøynur, det vil si en som hyren vil løye a passe på seier, men han vekk. Ja, til til dømes, og til pastorene, til prestene, tar frelst og prestene, tar ikke prester, tar hyrer, tar pastorer. Men tar tala fyrir falskene Guds vegna, tar sier at så sier Herren, og tar nevna Guds navn og Jesu navn. Og her det høyast alt under 4-5 frelste prester, og i kyrkjene. Og for jeg kallar seg Kristi land. Så stender her, men han som en løyesvøyner og ikke hyren, hvers egno seiner ikke, seiner Jesu Krist, til frelst. Ongen av okkon øye seiner. Vi tjena tøymon, tjena hyranon, til han vil løye okkon. Han vil løye okkon, men vi djeva seien at eta, så som Jesus sier ved Peter. Vi hyr, eller djev seiemunnen. Jakob Dahl sier, vi hyr ikke seiemunnen, men til katolsk fastlæra. Han sier, tror ikke for djev seiemunnen, og ena for det, eller for det, djev lampelmunnen. Djev dem at eta, lær deg. Som Jesus Øysten sier i Matteus 28, ferdig ut, og prætisk gledebåtskapen for kvarnskapningen, og alt det, døybande teg i navnet feir som sånnerens halvgandans, lærande teg, djeva ødel loten hans, hver som helst jeg har sagt det kun. Hvers egnu seiner ikke ser ulven koma og fer fra seinen, det her det ulven nu kommer ordentlig myskri kommer i landet, og det koster å si ting, og for mot vi kommande, altså jeg har steg kraftig og sterkt og klart, og jeg har tala just den bådskapen som er mest aktuelle i førjar siste 12 årene. Og i møte sodomien, i møte sodomandanen, avtuka til. Avtuka hvor anti attanfyrt til Satan. Og til har det nesten noen annan gjerra. Og så videre. Og det må gjerast, det må avtukast. Det må ikke få innpass i dette landet her. Det er her som det får innpass, her som det vil allmänt akseptera og gautidje mittlund falskje som hold. Her spittlest alt landet. Landet vil forbanna. Og tar prester og hyrar som tekka til inn og ikke tåra til ettøy, og som kanskje tala fyrdøy. Eller vil jeg bare ikke si, nekkantøy, du var slett ikke, tar saltleiser. Du måst sia
hva God sier om tingene. Elskar du seien, og ulveren kommer, så måst du tale et, og sia, og avduga, og sia sannløygan. Jeg har skrivet brøv som jeg har sendt til portalen til dømes. Jeg bøyer, det blir ikke lagt ut. Jeg åpenbart sensureret av. Så det finnes det en elita, ikke bare i Heimen, men også i Färjön. En sånn myrsk elita, tar sikkert, jeg vet det, flere av dem frumørere. Og i Färjön er det templare. Men det egentlig frumørere. Og jeg stod slett over over ikke på Lions og Kivanes, det er noe sånn satans bras. Over over ikke. Hadde frontfigurer 4 frumørere. Etter møgnet ikke. Og det har vi sagt, det er alltid fast vid. Det er alltid, det var ikke. Somme ting kjenner man bare i andan. Jeg vil ikke være en som røymer, nei, jeg vil standa. Og jeg leser, så er det 2 bøker om den her norska Hans Christian Hauge. Hans Christian Hauge, ja. Fra 1600 til 1824, hvordan han var i Norra. Mitt i en tog her som det var forbøy å være evangelisk tryggvande. Forbøy å gå fra bygd til bygd og prætike året. Han gjør det likevel. Og han setter fastur fer etter fer etter fer. Og han har sett han fastur i 20 år. Og da ble han sjukur. Men han brøyte Norra. Han brøyte Norra. Tog jeg følte jeg ser han, og de ble inspireret, og de finko det som han hei ui seg, og vetjeng kom ut om alt landet, og landet brøytest. Halleluja. Til nekka som jeg vita skal sia der. Søyan 2003, om heste 2003, jeg ble anstøyfter etter i 14. august 2003, utanfor Suraja brunnen i Ridvik. Stod her ved en sigarett som blekka ifra meg, og ble anstøyfter til å komme en eldkula ned og høtte inn i bukjen, og hensene brent. Halleluja. Og tror jeg viker 17, så helt i et hus, så var jeg begynne å holde et husmøte, og her da jeg var livet, så kjente jeg til at jeg stod under en brus og ble filter av vattnet. Og jeg ble totalt endrundsjauer, og styrstur. Men her om hestet 2003, så var det i arbeid i havn, kørte hjem i bussen, og så var det trøytter, svev i bussen, og vi hjem, altså notra, og så begynte på kameret. Jeg søkte Herren, leser Bibelene og bia. Og her knel jeg en dagen av galven og bia, og så hitt jeg opp etter min i bia, og jeg søkte en angel komme ned etter. Jeg søkte bare en angel, ikke bare en angel ned etter, søkte han, og jeg søkte om sandalen her, og jeg søkte han kommer ned, jeg tår slett ikke opp, men han kommer ned, og jeg søkte sandalen når han stender her i kviten klæven. Og så viser han meg en nasjon. Jeg søkte en gamla føriska kyrkju. En av sånne typiske, som i Norragøtu, eller ut av Neset. En av sånne gamle svørste, det var kjør av vi flætetje. Og jeg hittir etter henne til rævelt hun ringer stande. Altså, tetje er boa nyer, det var ordelig, og veggene var, jeg husker at det her, at det stendig stått at det så skramlet det sammen. Og la meg nå fortelle der. Og da jeg ser seg sjøvnene, så sier han rødt ved meg, takk at mannakon. Nei, at da jeg ser til sjøvnene, så knapt jeg stand i bøynt framafyr en kvøydenbygning. Og jeg synes at her heter kvøyder nøymalige fjallar, og hitje opp etter, og jeg synes at dette fyrir lukka som og en røysing. Det spilte noe frukthus. Og så sier røtten med meg, halve anten. Takk av mannakott,
Og jeg skulle bare vente meg, og her vil stå en krukka av mannakotten, og jeg tar ikke en mannakotten, jeg har Bibelen her til meg, så leser jeg. Og her, hva leser jeg om? Og en av fallene småtter som Gud vil røse opp, og gjøre henne som å være i forum. Akkurat som det som jeg sier. Som Herren akkurat har vist meg, du vet da? Sånn arbeider Herren. Og jeg for å skilje til her ved togene hva det for noe. Det Bibelen som jeg har gjort. Eller som Gud giver meg at gjøre. Toga, ta i kyrkjener det så råtnar, at det snakker om at ritualene og åringene og skal dagføres til tøyene og det. Og ting som til dømes voksne ritualer som bygd av Guds år, til dømes til Gud skaper Adam og en hjelp som hørselig lansere. Og det ikke til at det skulle være for en hjelp. Han skapte honom en hjelp. Så jeg sannløgjen at mæveren høver kvinnorna. 4 Korinter 11 tror jeg sier det. Det Bibels lære. Og hvis en biskop var en apostel eller en biskop i Jesus Kristus, så er han vita det og steg vita, men det han ikke. 4 Korinter 11 fra 8. Være til dette fylgjere av mer, enn ta en så østen i av Kristi. Vend jeg som bispen bætje. Nå prøyset til brøver at det minnes til moen i øtlen tinkun og halta fyrskipannar som avhanda i tikkun Men det vel de haft tikkun av vita. Han tar sånn fyrskipannar, ting som han var ordna fyri her i middelmøyne og i møyne. Gjør det han i einar møyne, så gjør det han i alle møyne. Hette Guds læra. Jeg vil de haft tikkun av vita at høver hvers mans Kristus. Og høver kvinnonar mæveren. Og høver Krist god. God feir, god soneren, Kristus altså, mæveren til den kristne mæveren, og under honom konan til kona hans herra. Hatt han valda pyramida. God har han valda pyramida. Og hette bibelsk læra fra byrjan til enda. God sier vi Evo 18 og 3 synda. Genesis 3:16. Vi kvinnorna sier han, vil størlige markfalda tunna sorg og tunna frameling. Og i sorg skal du bæra fram bøten, og tunn tråd skal være til ektamanns tunns, og han skal stjøtna iver til her. Herre bispor, du en helvetes falslærare. Mannakoden som fikk, det var i Amos 9:11. Ja, han helvetes falslærare. Hver han kommer falslærare fra gode, nå det kommer fra helvete. Du han en helvetes falslærare. Jeg har ikke bannast, har jeg sagt det. Jeg har sagt hva han Han en helvetes falslærare. Og en helvetes falslærare. Amos 9:11. Fylgje honom ikke til helvetes. Det som kallar det kristen i fargen. Jeg sier atter, fylgje ikke Jekvann Frøriksson til helvetes. Det som kallar det kristen i fargen. Han arbeider ikke for god, han arbeider for Satan. Året som fikk fra engle gods var hetta. Og at jeg vil røyse opp Davids tabernakel som fattelig, og låka opp rivortess, og jeg vil røyse opp tofter hans. Og jeg vil bytja til som og i døven og i foron, så det var fattelig.
Men her sier Gud, han vil røyse opp Davids tabernakel, som fattelig. Det vil si her, det vil være fattelig. Og låka opp rivertest, det vil si at det var rivna. Han vil låka det opp, det vil si at det stand, sparsle oi. Og jeg vil bytja til og røyse opp tofter hans, kvørs tofter Davids. Og jeg vil bytja til som i døven og i forum. Titta, finnes jo en bøybel så som bøybler våre og i forum. Og titta, finnes jo hesa. Hon kvitt, som en nøymala kyrkja. Og her en blavur krossur, kvui blavur, til dette skal endurspegla Davids stjøtno. Det jødiska flagget jo en Davids stjøtna vi tvoi med blaven strikon, einar i her. Men okkar symbol ikke Davids stjøtna, men krossuren. Men jeg vil medvita just dette her. Vi til jødiska blåa liten. Halleluja. Og i utgave av Første King James stendur av titelsøyene her stendur valsigna veri Israel. Og ta man ikke vi Israel som vær for 2000 år søyene. Ta man vi Israels land som i det Her og Jesus Kristus kommer å sitte og råa og i 1000 år fra Jerusalem. Herre bispor. Det var ikke til å gjøre. Det var ikke til å gjøre. Her var du ikke borgere. Tid som fylltja Jekvann Frøriksin i fargene der kunne pent venta hvert han øynast til gården. Han stolar og stier ringast og synd og i bøyblene. Han talsmaver fire Sodom og syndene, og det ringast av synd i bøyblene. Og han kommer å løye kyrkjene forut, akkurat lukka lengt som i öllum grannalanden. Han plantavur, han valdur, han settur av en djevelskun harskalige. Som nok veldur akkurat sette Jekvann Frøriksson til bisp, og djevin noen skra, men han sitter, så skal han sørge for å få hetta, og i jøknun, annars fer han ikke 8 måneden. Annars fer han ikke 8 måneden. At en brei profeta djevel, det har vi ivdekon. Hatt løysvåneren. Jeg avskriver han blankt som en tjener av Satans. Og så nøyvalde stjøttene som en av Satans stjøtten. Det første der gjør at det settes nyer, ja, samvøramalet, tema i jøkkenen. Så sånn vevja der, 1, 3, 4 og annan etter og i LGBT teppen som der legger man over alla färger och det ska komma in alla ställen. Jag vill känna att det slett överhuvud inte. Så det ett annat ord som har en gammal. Ja, jeg vil kjenne at det slett överhuvud allt øyelse ikke. Det Jesaja 6,5 fra 20. Hans vaktarmenn blinder. Tøyr allir avvitande. Tøyr allir malleiser hundar. Tøyr du ikke godja. Altså hans vaktarmenn, Guds vaktarmenn allir blinder. Tøyr allir avvitande. Bøtter, avvitande, vet ikke. Tøyr malleiser hundar.
Alltså en vaktarmäver en som har röpa varskau. Och det som en hund gör. Jag har en hund, han ligger här. Nu är de blivit David. Nu är de blivit Dave. Det är akkurat det. Bispor och så där som kallas hirar över färgen där Guds vägna som inte röpa varskau. Tar är blinder, David och botter. Och malläser hundar. Som inte då är gotcha. En hundur må då gotcha. Han ger nästan något annat. Han går till att röpa varskau. Sovande, liggande nirre, älskande att dura. Älskar dura. Ja, tar er gradier hundar som kunde aldrig hava nå mycket. De får inte nok. De också bara om egna vinning, varst du. Og tar er hyrar som då ikke er skilja. Da då ikke er skilja. Da skiljer ikke rett. Det er nekker feir prestar i fargen det som skiljer rett. Og nu er det til at jeg har angst en gynnsi i sørste 12 år. Jeg gynnsi til okkar husmannjøyd og arbeid vi Guds ord fotla tog. Men jeg hører fra aløydande pinsun som er brennande at støvane med pinsane til dømes tar rista bara vi hötten tar som är här som är brännande. Tar säger att själv pastorerna tar lujast först i ögonen eller öron. Tar svujja, tar backa, tar reast. Tar vilja taknast falchen. Och falchen är fullkomliga fyllt vi heimsins anda. Och känner inte Guds ord som det ständer er, då ska skilja. Suttje ikke, skiljer ikke, vet ikke. Tar hitja atler til sin egna ve. Tar passa på sin egna ting. Tar hoksa om sin egna avamal. Kvør og ein for vinningsøyn. Kvør og ein for vinningsøyn. Ja, men tar skulle hava noe jeep. Og tar skulle hava tar leva så fint. Det tar leva for. Fra sønnen heras hattene. Her som tar hava sinna borg. Fra sønnen heras hattene. Kommer tid, sier jeg, jeg vil hanta vøyn. Og så sier jeg at det ikke synd å drekka. Ja, hva sier god om det? God helt lødde med det her. At han sier at jeg vil hanta vøyn. At jeg setter god fram som en spott. Og vi vil ha fytla okkur med sterk og drikke. Og i morgen skal være som hesen dæveren. Det skal genga, det ikke så vel. Det skal nok, i morgen vil akkurat sett, en annan dag om morgen, og et annet år om en vik, det var fint. Nei, fyrla støtten kommer til å krasja. Og morgen skal være som hesen dæveren, og nek på morgen rujelig, det skal bare genga betre. Og nå er det nytt år, det skal være betre enn i fjør. Tenk om man vakna av kaldandrein. Tid som satt så på en dag, heim, your best life now. Tid få at det besta liv nå. Tog jeg tykker jeg kommer til liv, tykker jeg liv og i avløkene, det er i helvetes elte. Jeg skal ikke si at jeg ødlom, men jeg tar med falsko. Jeg tar med som bare er nekker jekkaskort der, som slett ikke er etterfylltjær av god og hjertan av sånn, men som bare spiller klovn. Det er ikke bare malkjatter. Du måste være sannor. Du måste være sannor. Men høyr. Judas og Peter svik og bæger Jesus. Ta det stå og så sviket der atler. Men og Judas græt, men han vet ikke om. Han var kjetter om seg selv, men han fører ikke til Guds. Han fører ikke til Guds ved syndene. Han fører håndter seg. Peter er nok til Jesus trutjaferer. Mislukkes og ringt. Men så græt han så bitterlig. Og han fører ikke håndter seg. Altså han, og tar der så er det her av vatten og fiska og tar suttja en mann inn ved strandene som gjør fisk. Eller som står ikke fisk. Og Johannes sier at det er til Herren. Han teker Peter, fiskemannskirkelen til hava nætjen, altså han er steg i fisken, han er sikkert bare steg i bæren underbuksen. Han teker kirkelen,
og småtjer han om seg, og løyper skjegg for svimjande. Det var Herren, du forstår. Og Herren innsetter Peter atter, elskar du meg, Maren Heser, han spyr han trudja fyr, og ta han så spyr han tri fyr. Ta sier han, vi hyr ikke å si munnen. Lad deg lese det her. Annars må jeg ikke ha det for lengt til at jeg i heima, jeg får slett ikke upplåda det. Heima. Eller det teker altså nekka tøymar, men jeg har ikke selv gått internet heima. Haha. La meg lese det, er så rævlig godt. Johannes 21, tessvegna tan læresvøyner som Jesus elskar i sier vi Peter, til å si til Johannes som sier vi Peter, til Herren. Nå tar Simon Peter hørte at det var Herren, gyrte han fiskemanns kyrkelen tjatsar et seg, til at han var nærkjen, og kastet seg inn i kjegven. Og henne læresvøynerne kom i en liten båte, til at det var ikke lengt fra landet, men som var ut av 200 alner, dreande nautene av i fiskon. Så kjøtt som tar var kommer i land, så tar en kåleeld her, og fisk lagt han her av, og brei. Jesus sier vi tar, kommer vi fisken som tid nå har finnet. Så en Peter fører opp og drar nautene i land, fotler større fiskon, 853 mån. Og for i alt her var det som mennesker, for i alt merker kost, eller høyast, korsten at det var som mennesker, til var ikke nautens grønt. Jesus sier vi tar kom jo etter. Og ønsken av lærersvannen tar til spyrje han hvor du, vitande at det var Herren. Jesus tar kjemur og teker brei og djever taimon og fisk som løys. Etter no 3 affæren som Jesus sunte seg fyrir sin lærersvannen, etter at han var risen fra dem deg. Så tar jeg du etter, sier Jesus vi Simon Peter, Simon, soner Jonasar, elskar du med Maren Heser? Han sier vi han, ja Herre, du varst at jeg elsker det. Han sier vi han, fø lampmøyne, ikke ver hyre. Nei, Jesus er hyren. Han sier her i Johannes 20, er en gav hyren. Så er du katolikker vil jeg sette Peter og i stedet for Jesus, og det har du så gjort. Du har der en pave her i Vatikanen som er antikrist. Du det griske året anti, merker ikke bare og i møte, men også i stein for det. Du setter øyne i stein for det. Tar du sett pavan i stein for Kristus? Jeg var gagnestøymen. Og bispor, han skal nok, sagt du, under bispe, så føreska bibelfellet blivet økumenisk, tar jeg tidlig katolikkene ombord, og tar jeg ombord fra Pinsonon, og fra Klapparen, tar jeg Dolamannen her, tar jeg Paula Høy her, blindar, trompar, og så en katolikk vi bor endan, her som katolikkene sitter, tar sitter ikke bare som en limur, tar genga tutsi og er så rådar, så hadde ivet ikke alt. Og bispor taler for jeg brøyta alt. Og vil jeg da brøyta ritualen, brøyta ting, så vil jeg da også brøyta Guds ord, ta vilja da, ta gjerra det. For det første så heva du, så tar sånn og bøyblina. Det er omgat i haftana. Den er vi her. Og kyrkjan det som angelen, det som den høyla i angelen viste meg. Det er det gamla skjepelsen som finnes skram. Genga nukker åra til at så er kyrkjan totalt ferdig til helvetes. Men kyrkjan er ikke noen frelsere. Tid som hever lena deg at kyrkjan er og gammalt hus, blad kyrkjan, fedrana gamla, fetra. Trygg på Jesus. Og så er du limer i Jesu Kristi kyrkjo. Trygg på kyrkjena. Og du er religiøst epespjøt. Et religiøst epespjøt. Trygg på Jesus Krist. Personliga. Og vær frelstor, så er du limer i Jesu Kristi andelig kyrkjo. Til hans kyrkjo er et andelig hus. Du er kvitt. Og hva er ikke kvitt? Det er ikke til at det er fra himmelen og nev. Fra gode til rønt.
Fø lampmøyne. Det vil si at Jev sier mun netta. Vosse, Jev dem mot år, lær deg. Han sier vi han atur fyrir ærefer, Simon, son og Jonasar, elskar du meg? Han sier vi han, ja herre, du varst at jeg elsker det. Han sier vi han, fø Simon. Fø lampmøyne, fø Simon, sagt du. Han sier vi han fyrir trefer, Simon, son og Jonasar, elskar du meg? Simon Peter var harmur av til at han sier vi han fyrir trefer, elskar du meg? Og han sier vi han, herre, du varst at ting, du varst at jeg elsker det. Jesus sier vi han, fø Simon. Han sier at trutja fyrir til Peter er avnokt han trutja fyrir. Jeg spyr han elskar du meg, og så sier han fø Simon, til å si at jeg vet det ikke, jeg tar ikke det inn at jeg setter det i tjeneste fyrir meg. Er du i tjeneste fyrir Jesus, eller er du i tjeneste fyrir staten, eller hva er du i tjeneste fyrir? Er du i tjeneste fyrir Jesus Krist? Han vil kalla meg. Han har sett meg. Han har fyllt meg. Og givet meg tjeneste. Ikke til at jeg er vanlig tilfell, som sier der, at herre må prika meg og si at er du nå virkelig en sånn vanlig løysvagner som røymer? Så ryser det opp i meg, men det er ikke tvar det er. Nei, det skal ikke være her. Og i den nekkeren sannan hyra i førjen, så skal jeg være øyn. Jeg skal være øyn. Jeg melder meg. Halleluja. Halleluja. Så er det her at vi er en gaur hermaur, hva er det testentur? Sødna Timotheus 2:3. Sødna Timotheus 2:3. To tessvegna halt ut tvørløyga som en gaur hermaur Jesus Krist. Som en gaur hermaur. Vi er ikke, du vet, vi bergast ikke, men det er en bardei. Men det er en andalig bardei. Det er sannløgjen og liknen som stutast. Liknaren er andi og sannløgans andi som bergast. Og her vil jeg tala Guds ord i førjar. Jeg vil kjenne ikke kvinnelige pastorer, eller kvinnelige prester, eller kvinnelige lærere, eller nekka tøylykt. Slett ikke. Til Guds ord, til øyre ikke sanksjon i Guds ord, folkens, for søren altså. Leser det ikke Bibel, og altså, at være tryggvande er at være Bibel og tryggvande. Til at tryggva Guds ord. Til at akta god. At elska Jesus til at halda hans ord. At halda hans bo. Elska det med til å halda bo munne. Johannes 14:15. Om dit elsker meg, ta halde bo munne. Om vi elsker han, ta halde bo hans herre. Og hans herre bo er ikke bare akkurat hatta. Akkurat i fjallapretkene. Nei, til alt hans herre år. Det er det som hans herre apostlar også skriver av. Det varst du vel. Valgsikna nøydekken altså. Ikke? Hvordan byrjar Hebreerbrevet? Ja, Hebreerbrevet. Ja, men altså Hebreerbrevet 8 sier sånn her: God som til imsa tøyer og amengar hatter tala i farnar tøy til fedrana vi profeten. Hever og i sin sørste døven tala til okkara vi sine søgnen. Men så fyrir han også sier til at han taler så vi er vi apostlen. Hygg. Ja, til dømes Søgnan Petrus brev 3:2 er at det med å være minnoer om årene som var tala i avur
av en heila profeton, og bøye tja akkun, apostlun herrans og frelsarans. Det som var tale over av profeten i Gamla testament, Isaiah, Ezekiel, Jeremia. Men så sier han, og bøye tja akkun, apostlun herrans og frelsarans. Vi må være sånn bibeltryggvande. Og vi kunne ikke fylgja alexandriskun, gnostiskun manuskriptun. Gnostiskun biblion. Vet det jeg hørte det i det, men det er ikke nytt for meg, det er bare en litt stedfesting, jeg visste det er. Men det var jo en debatt, det var et åreskifte, en tvøydrotter om hva Guds rette navn er det Jehova eller er det Yahweh, et eller annet. Og tar som vil hava det til Jahve, tar det også om at falkabalkar rundt om jødene og gamle tog hadde goda navn, ein at Yahå, og ein at Jahve, J-A-V-E, og så Israels god J-H-V-H, hvordan man tar uttalen, tar sier, jeg heter den samme gamle stammogoderen som bare seg jødene, at det her. Så snart hoksa seg høytene drumpene, som de djeva deg nådder. Ta jeg vet at her, så vet jeg at det er satanslik. Og så kommer King James Bibelen, og her stender det, Jehova. Jehova. Så er det J-H-V-H. Men jødene skriver bare Tjaljev. Og så er det her hver Tjaljev kom inn i midtelen her. Og hvordan er det uttale? Og så er det her at det eldre hei ange, eller sånt at det hei ange Tjaljev, skriver jeg i hverøver, bare, nei, ange Tjaljev, bare Tjaljev. Og så er Tjaljevene løytel tegn under og piver, som sier hvordan navnet skal uttales. Men så er det her jødene vilja kregva her, så tar jeg bare skriva 2 av sin trimon sjálvljavunum og manuskriptene. Det er ikke funnet manuskripter, det er det vært dult. Det er bare liv av lukka som er mann av munnen, til å spørs rabbinere, hvordan er Guds navn at uttales. De fleste har alltid sagt Jehova. Men så er det sommer kanskje som sier og anna. Men i 2016 funnet der halvt trus, gommel manuskripter, og tar hitje etter Jesaja 11:2, Jesaja, den finner det. Og her er det øll sjálvljavene skriva i dette manuskriptet. Det er gammalt manuskript. Hvordan gammalt det vet ikke, men det er bare stedfestet for meg. Jesaja 12:2. Så i god er min frelsa. Jeg vil trøsta, det vil si lyd og han, trøsta, og øyvere rattur, til at Herren Jehova, men her skal være ha i endanen. Ikke J-O-H-V-A, 6 bøkstaver, nei, 6 bøkstaver. J-E-H-O-V-A-H. Ha i endanen. Jehova, og det var det som stod her, og i halvt trus manuskripten. Og så, ok, jeg sørger her, at det er ikke en åpenbering for meg. Ja, det er det som God sier vi med King James og Guds år, og God har sagt tøymen, vurs tøymen, og øyne tøy første spansko reformasjonsbibelen. Her stender øyne Jehova. Og når om Bibelen etter, her er Guds navn steg i, og det er alltid steg i Jehova. Det er ikke for en 1600-tallet, som en frukt av oss nær tysk og bibelkritikeren. Grisbach og Anna Lorst, som også kulminerer vi Vestkott og Horst, og Anna Lorst. Etter for å snakke om, tar tål ikke å lette tingene være som de er. Alt skal revideres, ikke er bare trygt, ikke er bare. Det skal alltid brøytast og det er ikke gode. Så at mer var det var ja, det her visste jeg vel.
Att det kom bara som en liten stafesting. Okej, så har det funnit okkur gammalt vittne om det som vi sånn og bibeltryggvann, det har bara vita. Som vi tenk, livet og gode nær, og kjenner, og vorst, og høyrer fra hånden, lærder av hånden, så sier han der sannleggen. Guds navn Jehova, vi har endan. Ikke Jehova, vittne Jehova, vi angon har endan. Nå, det en andles og djevel. Det har en andles og djevel. Men Jehova, vi har endan, til Herren god. Og det han tror ikke god. Til Jesus sier, over en Abraham vær, er. Og Jehova merker er. Og ta vil du da drepa han. Du tar skilt. Altså, han sier, han just, det kan han ikke si utan til at du godommelig, eller god sjalvor. Og det var det Jesus sier. Han andre personer trojantene. Han god, kommende kjøttet, ikke feiren, men sonren. Johannes 8:8. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Det er jo kanskje være tryggvann til, du er så ekvisliger. Sier bisper en djevel. Ja, han en djevel. En djevel en djevel. Hatt en djevel. Jeg lærte ikke ut på så flotta kapo han hever. Det kunne gjøre han dobbelt så dyra. Han bare en dobbelt så stor djevel. Inntil han venter om. Omvender han så slett ikke. Han satans tjenare. Men så han en djevel. Jesus sier vi tar sannelig sier etikken. Avur en Abraham vær, er. Ta tauget der opp støyner og kasta etter honom. Men Jesus fjalte seg og fer ut ur tempelen. Fer han i jøkken tar han mitt og såløs fer fram vi. Ikke en Abraham vær er. Satans piss. Tja Victor og Dahl. Arren Abraham vær er. Det er det eneste som gjør nekra mening. Hvis du har vite på et land. Hvis du har nekra mening for Guds år, og skilur hva stender her, så er det ikke er. Gjør så vel.